mig. Ja. Sånn er livet. Sånn er livet. Jeg tror de fikk med seg at vi filmet. Tror. Dæven, Eskil. Hvis ikke dere fikk med dere at han filmet, så skriver du ut i kommentarfeltet, og så skriver du... Det var ikke du som var i cave, nei. Ingen er i cave. Er ingen i cave? Nei, jeg var i cave. Det er til meg, da. Jeg var i cave for litt siden. Se på deg til Morten, han er nærmest. Ja. Hva heter det da? Gis99. Du kan bare skrive GI, og så trykker du på tab. GI... GIZ? Bitch! Gå ned da! Skal det være? Det er mitt private fjell! Piss off! Jeg har lyst til å sprenge fjellet på folket. Sprenge hele fjellet, nei. Sprenge et trine ditt. Ja, men jeg kunne tenkt å sprenge huset. Det er allerede sprengt. Ja. Jeg var litt sent på denne jobben bare. Let's find some creeper. Den er like sprengt som... Nei, jeg tror ikke jeg skal si det. Creeper... Er det noen andre steder jeg kan få krytt uten å drøpe creepers? Altså Gunpowder? Ja. I don't think so. Vent litt, jeg har lyst på noe godteri. Kom snart. Kom snart, ja. Jeg bare følte på det. Dere må gjøre en custom map også, da. Custom. Sånn der parkour-greie? Ja. Det blir faktisk jævlig morsomt, egentlig. Det har jeg lyst til å gjøre en gang. Dungeon Runner 2, liksom. Nei, ikke samme greie. Men det er noe som heter Dungeon Runner 2. Jeg vet ikke hvor caves er, vet du. Du liker den sangen. Vi kan umulig spille på easy. Jeg skjønner ikke at det her kan være easy. Tenk deg hvordan det er å spille på hard, da. Har du gjort det før? Nei, men bare tenk da. Det er nok hard, altså. Åh, hva skjer mot alle mot meg, ja? Sorry. Jeg skal opp her igjen, jeg holdt bare på å dø og sånn. Åh! Ikke gå i trynet mitt. Og ikke tråkk. Har dere noe iron? Hva skjer med at alle tråkker i kornet mitt? Hver gang. Jeg har laget en vei rundt, og så tråkker alle rett over kornet mitt. Nei! Ikke av meg i hvert fall. Hva skjer med at den driten spretter opp av? En skil. Jeg får litt iron 2. Ja. Eskild, den er litt salty da, så ikke spør om. Kan jeg få litt iron? Er du salty? Eskild, ja. Dessverre så har jeg ikke noe iron pick opp. Tulla! Nei, du ikke. Du må ha tillatelse til å komme på mitt fjell, har jeg sagt. Har jeg tillatelse til å komme på det fjell? Nei. Nå går du ned dit. Nå... No way back. Hallo, ikke øde fjellet mitt da! Piss off! Jeg slo av det fjellet. This is my... Du hørte bare latteren til Tobbe plutselig forsvant. Ja.
Det er da han... This moment. Jeg har ikke svaret mitt lenger. He fucked up. He fucked up, mate. Det kom faktisk. Hvor er sverre det ble? Jævlig fett. Drit jeg i. Det var litt jævla. Jeg har fått litt iron. Nei, du har sikkert allerede tatt fra meg. Nei. Det forundrer meg faktisk ikke at Dobba har gjort. Det hadde i hvert fall ikke forundret meg om du hadde gjort. Eskil? Han har faktisk tatt litt iron nå. Nei, det har jeg ikke. Eller hva, Eskil? Eller hva, Eskil? Fordi du kjenner jo ingen som er sånn tyver, du. Nei, jeg, i hvert fall ikke sånn Tasha Wood fra andres hus. Nei. Har du gjort det? Nei. Nei. Men han bare husker fra forrige gang vi spilte Minecraft. Da han egentlig gjorde det. Chris, hvorfor ler du nå? Ikke nå. Hva er så jævla morsomt? Hei, Tobbe. Si deg. Det får du finne ut. Jeg bare låner crafting tablet ditt, tenker jeg sånn. Sånn kjapt. Ja vel. Eller skal du ha sånn... Ja, to diamond for å låne. Du kan få 35 cobblestone, vær så god. Takk. Har vi bare brukt hvitt cobblestone? Han skulle egentlig bare... Men jeg kan ta cobblestone, for jeg bruker akkurat nå. Men... Ja, det ligger ved crafting tablet ditt her inne. Ja. That is grey. Jeg kommer aldri ned til slutten her. Hvilken høyde er man finner iron på? Høyde iron? Det er overalt. Det er så å si overalt, ja. Skrabb! Ja, men for skrabs kan det være litt vanskelig noen ganger. Ja, stakkars Eskil. Ja. Er du salty? Nei. Get salty. Jeg er pepper. Tror du det er en cave rundt meg? Smaker det godt? Ja, det er veldig godt, Morten. Du vil prøve det, Morten. Faen, sjef du da, Tobbe. Ta deg singleten da, Tobbe. Not perfect all. Du husker det. Ja, jeg husker det. Så kommer vi gradefesten med singlet? Ja, gjør det. Hvis du tar med Stig, så dreper jeg da. Skal jeg ta med den? Hva er det som ser på dette her da? Ja, da føler jeg med den. Da føler jeg med han. Da føler jeg med han, du, ja. Ja, ja, det hadde ikke... Jeg tror ikke akkurat jeg hadde følt det med han, men... Men ikke sant, Eskil vil føle det han nå. Hva er det jeg her har blitt til nå? Rasisme mot Eskil. Ikke rasisme, men... Ja. Ja. Rasisme og rasisme, hvis du vil kalle det det. Det er veldig stor rasisme hvis du ikke... Ja. Eskil er jo sin egen rase, da, men... Ja. Ja, det er en... Jeg fikk en skive for å lage stone pickaxe nå. Det er fordi du tasha min, da, jeg har skrabb. Nei, ikke. Jo, det gjør. Tror jeg har hatt en stone pickaxe så lenge? Ja. Det frister meg bare kikke, Morten. Ja, du er jo sånn. Det frister meg bare kikke trynet ditt. Det har jeg kikket fra før. Nå må du friste å kikke Eskil, ikke sant? Ja, jo, når han begynner å si noe sånn. Det var ikke så kult. Sur og merke, men det var liksom litt så drøyt. Det som jeg og Morten sa det, så ble det sånn morsomt. Ja, og så overdrev Eskil, liksom. Ja, så ble det sånn fucked up.
I don't find the cave. Na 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 na. Shut up! Hey, to get caves. Ba-da-ba-ba-bam. Hey, shut up, Rasta. Allo, Akbar. Hey, du husker den, eller? Eskil? Nei. Shut up, Rasta. Rasta, flutt. Rasta? Husker du ikke Rasta? Jo, jeg husker Rasta. Ja, hvem er Rasta? Det er en på game mode, han som du raget jævla opp på. Ja. Ja. Du får 52 kobbel i stedet for den, ja. Jeg hadde nesten glemt hvordan man lager den. Hvem er det som lager den rare lyden? Tobbe. Ja, den der. Var den rar? Ja. Morten. Ja, jeg vet nok. Har du noen gang sett en naken jente? Ja. Nei. Ok. Har du det? Nei. Lyver du om det? Ja. Ok. Ok. Jeg kan ikke si hva det her er for noe som en samtale, men... hva er det for noe? Tobbe tror jeg at jeg er 10 år gammel. Nei! Jeg skulle lage pickaxe, så lagde jeg iron hoe. Det er enda bedre da. Ikke sant, det er det første laget på Minecraft. Hoe. Hoe. Square. Jævla Minecraft music. Jeg har skrudd meg. It's the fucking shit I don't worry about. Dot shit, ja. Har du din egen farm, Christian? Ja. Skal du touche den nå, eller? Nei. Bare nei. Men jeg lurte bare på om hvis vi ikke hadde, så kunne vi låne. Du kunne låne min, liksom, hvis du ville. Ja, ok. Men da er det greit. Ja. Jeg kan egentlig fjerne den farmen inne i huset mitt, så kan vi lage en sammen midt utenfor huset vårt, så har vi en sånn jævla svær gård. Kan vi det? Skal vi gjøre det? Vi kan gjøre det, ja. Da fjerner jeg det du har inne. Ja, fjern det jeg har inne hos meg, ja. Ja, jeg gjør det nå. Ja, men ta vare på sitsa så vi kan plante den på nytt, da. Ja. Den vet meg og din, så den kan du ta. Den ligger inne. Ja. Og hvis dere som ser på videoen min nå ikke skjønner hva jeg driver med, så er det for at det liksom skal se litt pent ut da. Og med den texturepacken her så er faktisk cobblestone fint. Så... Cobblestone! Cobblestone! Aldri si det der egentlig. Ja. Cobblestone? Got your feeling. Unnskyld, jeg skal ikke si noe mer. Tobbe, alle synger igjen. Gergur Fyling. Jeg tenkte meg å høre norske talenter, jeg følte Gunsten skrev på Counter-Strike. Hæ? Ja, fordi de... De trodde at Fusion betydde fot på norsk, ikke tysk. Så holdt sjetten inn fotgamer. Hvem vet hva de snakker om? Så du kaller deg selv en fot? Ja, hva med jeg gjør det? Skrabb. Hva er det skrabb betyr her, siden du sier det? At du er litt rar. Det er definisjonen på Tobbe. Enkelt og greit. Jeg tar det bare fra Prebs og Dennis. Nei. Nei, hvor har du fått det fra da? Vi sa det jo faen meg lenge før den da. Jævla nisse. Skrabb, de sier skrøbb, de sier skrabb. Det som er morsomt er at Eske sier jævla nisse, så har jeg kalt dem for Lunderød-nissen på Skype. Ja. Tobbe, jeg har kalt han den stygge. Har du? Åh! Hva er det?
en heks her. Faen. Eskil kan jo Mats for Jatsi, altså. Ja, det er vel det stemmer. Mm-hmm. Har han fått tilbake speilrefleksen? Nei. Det er jeg som har den, det er du som får komme opp hit og hente noe inn til den. Jeg orker den til det. Da får han komme og hente den selv. Ja. Det er det jeg sier også. Få ut fingrene og ræva di. Jeg kan godt ta den speilrefleksen, ja altså, men... Kristian, siden jeg har bidratt og laget hele farmen, kunne du satt opp sånn gjære rundt den der, eller? Ja, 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 ja. Suger igjen. Hvis du kommer inn i huset mitt, så kan du se hva jeg driver med her. Ikke sjekk gestene mine, nei. Hvor er du, Anna? Er du ikke inne i gesten? Nei! Kom hit, da. Vent da, du skal få 64 kobbel av meg, siden du kan ha det. Kom da. Øy, kom hit da. Øy, du ser her nede. La en sånn lobby, vet du. Du skal ha sånn skikkelig... Skal dere ha lobby, sånn ordentlig fancy? Ja, jeg skal ha sånn chillklubb for boysa mine. Du er ikke invitert, Tobbe. Nei, jeg er invitert. Morten og Tobbe er invitert, og så får vi se om Eskil klarer å være snill. Så kan en annen bli invitert også. Hvem er det som ringer da? Patrik. Det der ble filmet på video. Nå skal jeg be Patrik se på videoene mine, så kan han se hva sannheten egentlig er. Oi da. Det er ikke Eskil som ringer Patrik. Det er Patrik som ringer Eskil, hvis du deler. Visst du det, Patrik? Jeg har det på fin. Din turde. Turde fruns. Turde fruns. Nå får du over det der farmen, Kristian. Ja, kan jeg gjøre ferdig lobbyen min først da? Helst ikke. Nå er det jævlig mye dyr der borte. Ja, er det kvelden eller dagen? Det er kvelden. Ja, da ordner jeg jo ikke nå da. Jeg har vunnet 5 iron, dere. Daven. Det er han. Synes du tok i skikkelig nå? Jeg synes jeg tok i skikkelig, ja, nå. Kom her, creeper. Kom her, creeper. Creeper. Kreps. Synes jeg overdrev skikkelig, ja, nå. Der sprang hun, gitt. Var det i nærheten av huset mitt? Ja, det var utenfor. Ja, men du sprang ikke huset mitt. Nei, det skjedde ikke noe med huset. Nei, takk. Det var bare liksom, det sprang bare utenfor, i ja. Nærheten av huset. Jeg driter ja. I det, jeg bare ikke jeg må gjøre noe med huset mitt nå. Hvem er det som får den jævla plingedriten? Jeg. Ja, så svar og si at du er opptatt. Hvem er det som driver om plinger rundt deg da? Plinger deg? Tømes. Mhm. Hva er det Thomas vil nå, da? Han vil filme GTA nå, da. Nei! Jeg kom til å dø. Ja. Yes. Yes! Endelig litt stille, nå. Bitch, I'm not fucking with you. Det er ikke så morsomt å se på det. Jeg er ikke jeg sånn OP lenger, eller? Jo. Du har aldri vært ute av andre. Nei, Chris. Kan hende jeg få gjort noe med det, altså. Men hvorfor skal du være oppe? Ja, han skal TP. Ja. Men jeg tror det er oppe. Bare TP han til deg, da. Kristian, jeg kommer ned i lobben min. Ikke med noe, nei. Hvis du... Nei, jeg har stengt døra. Så jævlig jeg rister, eller? Rister som en mus? Kan ikke du hjelpe deg litt, da? Jeg kommer til å dø igjen. Jeg skjelper ikke om en mus. Ta den, og så begynner du å hogge her. Hogg fra her til den høyden, ok? Og så... Jeg ble potion, da. Ok?
Get potion. Eskil, kan du hjelpe meg litt? Hogg innenfor den firkanten der, og så skal vi bort dit, ok? Bare... Oi, vent da. Sånn. Fikk jeg stone eller iron pickaxe da? Jeg tror du fikk stone. Men den er snart ødelagt, altså. Når den er ferdig, så kan du få den... Sorry. Oi. Oi, du stoppa. Vent da. 1, 2, 3. Piss off! 1, 2, 3. Ok. Her. Ikke noe lenger. Det gikk det litt fortere. Nesten dev du, eller? Ja. Half a heart. The dream. Nå skal jeg bare... Ja. Øy, forhåndsbestilte FIFA 16 da. Jeg fant ut at det kommer 27. september. Mhm, hvor mye kostet det da? Jeg kjøpte den der Deluxe Edition, kostet 650. Mhm. Det var jo ikke så hans. Til hva var PC eller PlayStation? Jeg tok PlayStation 1, 2, 3, 4, 5. PlayStation 1, ja. Hva skulle jeg ha igjen da? Sorry til dere som ser på, dere trenger ikke å se på denne episoden her hvis den er kjedelig, men jeg kommer til å legge den ut uansett, så det kommer noe liksom, så sånn er det bare gutter, sånn er livet. Noen ganger så er det nedturer, og noen ganger så er det oppturer. Ja, du får det meste nedturer. Ja. Kristian, kan du få mekka det der jævla gjæret? Jeg er ikke ferdig med lobbyen, jeg er snart ferdig. Jeg er faktisk ikke langt ifra. Jeg er faktisk ikke så veldig langt ifra, ass. Sånn ser. Hvis du har lyst, så kan du hjelpe meg. Jeg har i hvert fall funnet 1 emerald, 4 gull, 20 irons og litt sånn. Ja. Hvor fant du det i kista mi, eller? Faktisk, ja. Nei da. Var det noe feil med huset ditt, eller, Tommy? Nei. Nei. Skulle det vært det? Nei. Det var bare det at du sa, trodde det var noe gærlig med det i sted, så lurte jeg på om du hadde fått noe feil, fordi det var ikke noe feil. Om det var noe feil, ja. Da er det Kristian sin feil. Ja. Ja, da er det du som har glemt deg helt bort. Kristian? Mhm? Hvis du... Hvordan har man laget bordet? Kan du ikke gå for noe? Hva lurte du på? Eskil? Kan du mekke... sånn, gjærer. Så skal jeg sette det opp. Du trenger ikke å sette dem opp. Jeg bare mekke dem. Nei! Jo! Lage det, liksom. Ja, kan jeg lage det med dine ting? Huset mitt sprang. Med mine ting, ja. Huset mitt! Mitt. Ok. Bitch, I don't care. Ja, bare det ikke var mitt. Phew. Ja, jeg driver og jobber med den lobbyen her, og hvis huset mitt hadde sprengt da, så får den som var i nærheten av huset mitt når det sprang da, den får ordne det. Og den som var nærmest huset mitt sist var Eskil, som jeg vet. Så. Ja, men så vet du i tillegg at det var ikke meg, fordi jeg er snill gutt. Ja, du har vært snill gutt i da. Faktisk denne uka og forrige uka. Ja, veldig bra. Nei, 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 nei
Huset mitt kommer til å se ut som at... Nei, men Eskil. Du vet sånn da partnership og sånn, ikke sant? Jeg sjekket det for noen dager siden. Og så sjekket jeg på Social Blade og sånn. Du vet der du kan sjekke hvor mye du hadde tjent så og så mye i år og sånn, ikke sant? Og så så jeg at vi kunne bli partner med Social Blade, som vi ikke skal bli. Så jeg det da, bare, åh, så vi kan det liksom. Og så, det var med hovedkanalen altså, men jeg husker ikke det. Og så bare, det er vel liksom blitt litt bedre liksom. Men hvis vi får 100 subscribers, som jeg virkelig håper, for det er ikke så veldig mye å strekke seg til, 49 abonnenter til liksom. Ja, jævlig ringe 51 abonnenter. Ja, vi hadde 52 for litt siden. Nei, vi må bare... Har vi 52? Ja, vi har faktisk hatt 52. Sånn, ferdig. Sorry da, jeg skal begynne å subscribe. I heard it explode. Mange sånne gunpowder... Eller hva må du ha for å lage TNT? Det skal ikke du lage. Nei, ikke si hva han bruker. Det er så mye ingen dritt! Hold deg unna! Jeg ikke se på poloen min! Nei, det er fint. Hva er det du skal vinne? Fordi jeg må jo bruke Amachi til det grann her, og det funker et annet. Hemachi! Rasse, de får ned. Dere kan ha fått 10 iron for 1 emerald. Nei. Du er så slem, du. Du var ikke hjemme, unnskyld. Ja, men jeg bruker den jo. Ja, jeg så det. Du sa det ikke der. Ja, men jeg skulle sette meg og bruke noe! Hva er det du skulle gjøre? Se på YouTube. Nei, så får du noe, du. Får du noe? Får du noe? Det er min PC! Få den! Hvis du venter... Hvorfor ødelegger du dørt med pickaxe? Fordi jeg har ikke spade! Kan jeg låne den hvis jeg lager meg en spade? Takk. Nei! Bare gi den til en Eskil. Ja, ikke da. Du skal få den tilbake. Si at det var bare på grunn av Kristian. Det var fordi... Det var Kristian sin feil, for han tvang meg til å hente den. Nei! Øy! Homo. Nei, øy! Homo! Skal du være på serveren vår, spør den. Ja, spør deg. Du sitter sånn, så vet jeg hvor du bor. Du hjelper da. Altså, bare så du vet. Så vet jeg hvor du bor. Du hjelper da. Si at du vet hvor Morten bor, vil jeg. Jeg vet hvor du bor, Morten. Å, det er Tissian. Tissian? Nei, jeg. Si at snobb er fet. Snobb er fet. Vi har tatt en shoutout til deg i den ene videoen Kristian driver og filmer også. Ja, så du bør være litt snill mot meg også! Ja, du skal være snill, for da sier vi at du er kul og ikke syk eller noen ting. Ja, precis. Vi synes at... Hvem har sprengt huset mitt? Obbe. Hei, hvorfor? Det er han som spørte etter TNT. Nei, men jeg har bare 2 gunpowder, så jeg hadde sprengt huset ditt først. Mitt? Du rører fjellet mitt med TNT, skal jeg love deg. Jeg rører trynet ditt med TNT. Pappa, jeg kommer og fikser det jævla huset. Hei, det er ikke jeg. Hvor er du, Tobbe? Nei, jeg tror det er det for denne episoden her. Jeg må bare legge trapp. Ok. Takk for meg. Takk for at du så på. Jeg ser ikke å være her mer. Han går etter angrep! Han går til angrep! I'm going for him as well! Get him! Die! Ha det, folkens! Ha det, bløggen! Han gikk til angrep, ok? Jeg så han komme. Han kom ille fort. Hei! Din hacker! Hacker! Hei! Plukka opp tingene mine. Å, takk for at dere så på!
Håper dere likte denne episoden. Håper Viljar ser på denne videoen. Nei, kjedda, kjedda, kjedda. Viljar, hvis ikke du ser på denne videoen, så skulle Kristian så kanskje i ræva din. En video vår. Eskil og Viljar? Nei, jeg og Viljar. Åja. Jeg vet hvor du bor. Nope. Affet. Ingen barn på det. Hallo, hva er du i Crate? Fordi jeg har sånn drep meg hele tiden. Ja, men ikke gå i Crate. Jeg skal gjerne... Ja, men jeg skal gjerne ha plukket opp tingene mine først. Hvem da dreper deg hele tiden? Veskild. Ja, da gjør vi bare sånn. Vi ender OP-en. Nei, vi gjør sånn. Kikka den? Ja. Mm. Sånn. Det er ikke vondt ment mot deg, Vilja. Ah, det er bare vondt ment mot broren din. Fordi det er noen som har ønnet opp på hjemme. Jeg skal bare joine og ha skrabs. Det var Vilja. Det var ikke meg. Vilja er jævlig svett. Åh! Oh. Ja, men da ble jeg banna, Vilja er banna. Nei, jeg banna jeg også. Ja, jeg skal ordne. Frans egen server. Jeg fiksa det, Tobbe. Ja, det er jeg gjør det. Kom inn på serveren, Tobbe. Det føles når du blir banna av din egen server. Ja, jeg fiksa deg og Eskil. Han kan være unbanna. Eller han kan være banna hele tiden. Søk. Nå skal du få 40 Iron, Tommy. Nei, det tror jeg ikke noe på. Nei, greit. Nei, gutter, ikke gjør noe mer nå. Nå er jeg ferdig, ok? Skru av.